I've never seen someone like Waleed Ahmed before. Bigger than life. He had his plate full of hope. He had a talent. But he was his own worst enemy. Waleed will be verdens rikeste han, og mest kjent. He's a very charismatic person. Han har alltid gjort noe stort og noe nytt som andre ikke hadde gjort. Waleed Ahmed tar stadig større skritt inn i forretningsverden. Produktet vi har utviklet, da, det er jo et solcelletvir. I fjor solgte vi 45 000. Han var ambisjøs. He met all those huge people. They were valuable for him. Waleed er Norges Mark Zuckerberg. Han hadde jo klart å skape et bilde av seg selv som en suksess. Det er som et eventyr, da. Og så var det jo ingenting som stemte i denne historien, egentlig. This call is in reference to an inmate. Yes. Hei. Hører du meg, Waleed? Ja, jeg kan. Hvordan var dette her da? Det var jo også helt krise. Men virket jo ikke. Det gjorde den ikke, men det var jo det at media solgte dem, og historien solgte. Skole interesserte meg ikke i det hele tatt. Jeg vil ikke bli lege, jeg vil ikke bli ingeniør, fordi det er ikke meg. Jeg husker en gang han kom til meg, og så bare sa han at en dag så ser du meg på TV. Jeg tror kanskje han brukte det som sin motivasjon. Det er nok langt mer alvorlig enn det at mobilladeren din ikke virka når det kom til journalist. Hva var det som skjedde egentlig? He is a professional fraudster. He pretended to have the rights to Justin Bieber concerts in Scandinavia. I don't know how valid everything was. Jeg vil skape kontakter, skape mye nettverk, fordi jeg er flink med det. Jeg vet hvordan man gjør det. I pitched business ideas to get his opinion. Du gikk på limpinn hele jævla gjengen. Men hvilke penger var dette da? I'm in disbelief. I may never see that money again. At the end of the day, the truth comes out. Kan jeg stole på deg da?